Naked Attraction fortsetter å levere deilige og litt merkelige historier. Denne gangen så er det date-dronninga Elisabeth som fikk meg til å sette kaffen i halsen. Se på det greiene her. Vi husker jo deg fra første date som hun som foretrekker å bli bært ut av datesa du er på. Liksom når menn bærer meg. Først med Kevin, og så med Einar Tørnqvists ukjente tvilling. Ja. Noen må jo skape TV, så da må man bare hive bort det. Ole Kristian. Jeg har holdt på å spørre om hva som blir det neste, men du er kanskje tatt av markedet nå, du. Du er pensjonert TV-stjerne. Nei, det var en koselig natt, det. Ja. Det var hett og varmt. Nei, altså, vi følger hverandre på Instagram og sånt, men det har ikke blitt noe mer. Jeg sitter faktisk hos en fra Naked Attraction. At det var... Hvordan... Hæ? Hvem er det? Hvem da? Det er Adrian da. Det betyr ingen date på guttastemning og festing. Så han kjente jo igjen meg, og så sa han... Jeg følte på Insta i noen måneder. Så sa jeg jo tilbake, ja, men da må du jo skrive til meg da. Skrev til meg, jeg hadde kjempebra tone og så, for at nå så bare chiller vi og har det gøy egentlig. Ganske sjuk plot twist det her også da. Ja, det er litt gøy.